they mistook leverage for genius. Leverage for genius. I would recommend Japan. The governments don't rule the world. Goldman Sachs rules the world. Det er episode 241 av podcasten Tid er penger. Dessverre er jeg produsent, og i dag er det startet litt dystert. Jobbes oppover mindre og mindre dystert. Så geopolitikk og diverse tingenes tilstand, kraftkabler, skatteliste, en del om fremtiden, muligheter i AI, litt løgn i AI, og så videre. Denne episoden er presentert av Fixrate. Fixrate er et selskap som hjelper bedrifter å maksimere renta på innskuddene de har i banken med vanlig bankrisiko. Høyeste renta akkurat nå er 5,04%. Du kan sjekke mer og ta kontakt med dem på fixrate.no. Dagens episode er også presentert av Dealflow. Dealflow er en markedsplass for tidligfase bedrifter som skal hente penger, litt som en børs. Og akkurat nå er de i prosess med å hente penger til et selskap som heter Pharma Nordic. De er i sluttføring av det, og hvis du har lyst til å lese om det og andre, det er 6 selskaper som er ferdig med å hente penger, så kan du gå på dealflow.no. Dagens episode er også presentert av Otovo. Otovo er et norsk selskap som hjelper deg å få montert solcellepaneler på taket. Strømprisene er jo, som du vet, veldig høye nå, mens prisen på solceller er jo så lav som de har vært noensinne, og dramatisk mye lavere enn de var på samme tid i fjor. Hvis du vil se hvordan huset ditt passer, så kan du gå på otovo.no. Denne episoden er sponset av IG, og hvis du har hørt på podcasten i stund, som mange har, så har du hørt IG mange ganger før. Og IG er en plattform som er godt egnet for dem som allerede kanskje investerer i aksjer gjennom meglerkontoer, men som et tillegg til det, med kanskje litt andre perspektiver enn tradisjonell aksjeinvestering som er vanlig i Norge. Og det som du får med IG, som kanskje er litt spesielt her, er det vanvittige utvalget. Så gjennom CFD-kontrakter, Contract for Difference, så får du tilgang til de mest utrolige indeksene og valutaparene, kryptovaluta, aksjer, råvarer, obligasjoner, ETF, alt mulig. Og nå snakker jeg kun om CFD-er. Du har mange andre elementer du kan legge på senere. Så en typisk ting mange er interessert i er å investere i volatilitet og kjøpe VIX-indeksen. Det kan du gjøre direkte via IG, der kaller de det EU-volatilitetsindeks eller USA-volatilitetsindeks. Og da får du tilgang til å kunne gå long eller short det. Du kan kjøpe hvis du sitter bare og ser på plattformen her. De har indekser over cannabisaksjer, de har indekser over Danmark, emerging market, Brasil, Kina. Det er ingen grense for hva du kan investere i her. Nå valgte jeg noen tilfeldige her. På kryptovaluta så har du tilgang til masse forskjellige kryptovaluta uten å måtte ha en wallet. Veldig enkelt og greit, og du er i ditt økosystem allerede. Til og med Dogecoin, og vet du hva, til og med den holder seg fortsatt i verdi. Nå ser jeg at krypto er ganske mye ned i dag. Men du har en 15-20 forskjellige kryptovaluta som du har tilgang til via IG. Nå har jo Bitcoin steget veldig mye i år, og mange ser på det som en mulighet. Hvis du har lyst til å bli kunde, så kan du se på ig.com/no, så kan du se på utvalget selv. Lag en konto, logg på, det er utrolig mye utvalg. Og hvis du trader, vær forsiktig. Bare trade du kan tape. Det er stor risiko knyttet med all form for trading, og spesielt hvis du handler med det du ikke vet. Så vet hva du snakker om. Trade lite, så går det bra. Ja, mens vi satt nå og forberedte oss og gå gjennom saker, så var vi litt enige om at jeg vet ikke hvordan man skal oppsummere det. At alt er så fucked up i alle mulige sammenhenger. Og samfunnet og CNBC, eller hva det skal være, later som at alt er så fantastisk, bare fordi at inflasjonstallet har falt. Og det var liksom, du nevnte rettssak mot Tesla, der de hevde at noe som helt åpenbart har blitt sagt, ikke har blitt sagt, og som bare man later som at det er noe som har blitt offentlig sagt, masse dokumentasjon på. Og så var det en tale Donald Trump hadde i forrige uke, der han åpenlyst henviser til at han er en trussel mot demokratiet i en tale. Noe som i utgangspunktet, altså, folk har mistet kandidaturet til å bli president bare for å rope, liksom, for å være litt for ivrig på scenen. Og han snakker åpenlyst om han er en trussel mot demokratiet, og så nevner du alle mulige kriger. Altså, det er rolig marked og rolig uke, og likevel så er det bare sånn, det er så beksvart hvis du bare skrur på Dagsrevyen, eller hva det skal være egentlig. Ja, det er egentlig et godt poeng akkurat det med Dagsrevyen, men altså da jeg snakket om dette med konflikter, så refererte jeg til den Armed Conflict Survey fra 2023,
som viser at væpnede konflikter, skråstrek kriger, altså definitivt er på vei opp. Altså vi vet jo de helt opplagte med Ukraina og Gaza, men konfliktene da i andre steder av verden, Afrika, selvfølgelig det belte rett sør for Sahara. Et antall land der, og som vi vet, Frankrike har jo trukket seg ut fordi de nærmest ble stående og ta ansvar for sikkerheten i mange av disse landene, og mistet veldig mange mann i forbindelse med det, eller mange soldater i forbindelse med det, sikkert også kvinner. Og så vi har det gående på den ene siden. Janne Matlari i Dagens Næringsliv i dag snakker om hvordan kriger og konflikter har endret seg. Og akkurat som Hamas-angrepet på Israel, ikke sant? Altså, det var interessant, for det var en tidligere Israels forsvarsminister som sa at egentlig Hamas har brukt våre metoder mot oss. Altså vår oppfinnsomhet og våre metoder når det gjelder direkte aksjoner. Var adoptert av Hamas og brukt mot dem. Og det som kommer frem da i DN, da, som Matlari skriver, det er jo at hvis du for eksempel noen hundre væpnede soldater, altså da antageligvis tenkt i sivil, angriper en av hovedstedene, altså plutselig gjør et sånn sjokkangrep mot, altså ikke annonsert, ikke at man slår seg over grenser, men plutselig dukker opp i London, Paris eller hvilken som helst hovedstad og gjør noe lignende av det som Hamas gjorde i Israel, så er Vesten her ikke forberedt på noe slikt i det hele tatt. Og så kan du si at etter min oppfatning så øker jo sannsynligheten med det, blant annet at hvis vi skal ta Gaza som et underlag, så øker jo sannsynligheten nettopp for at noe sånt skjer, i og med at du har en hel befolkning som blir holdt skyldige eller delaktige for hva en militant gruppe gjør i Gaza. Tenk deg, Gaza er jo, det er vel mindre enn Oslo i areal, og nesten 2 millioner mennesker. Og her driver man nesten å teppebomber området med et, nå er antall drepte kommet opp i 17.500. Det var 1200 israelere som ble drept. Og selvfølgelig, Israel har absolutt rett til å forsvare sine egne borgere og forsvare sitt eget territorie. Men her driver man helt nærmest udiskriminert, jeez, det var vanskelig å si, og bomber Gaza med den følge at av de 17.500 som er drept der, så er jo en veldig, veldig, veldig høy prosent er sivilbefolkning som absolutt ikke hadde noe med det angrepet på Israel å gjøre. Og Vesten sitter og fordømmer det, i hvert fall noen, og fordømmer da brudd på menneskerettighetene verbalt, men ingen sanksjonerer noe mot dem. Og USA på den ene siden sier at nå må Israel besinne seg i forhold til å angripe sivile mål, samtidig som de selger dem våpen og ammunisjon, og spesielt ammunisjon til tanks. Det er jo, problemet her er at
Det er enorme lidelser, frustrasjon, fortvilelse, og ut av det så vil det helt sikkert komme, altså vi vil helt sikkert noen ha behov for hevn. Og man kan forstå det, altså når NRK viste i går en 8 år gammel gutt som da ble skutt i hodet av israelske soldater og som skyter på, jeg tror det var 12 år gamle broren hans når han prøver å dra broren sin i sikkerhet, men broren er allerede død, og vi ser en annen ung gutt som også blir drept av israelske soldater, som da begynner å ta bilder av han etterpå, av den døde kroppen. Det er klart at du får så ut av det, så får du ikke fred, for å si det på den måten. Så USA, altså Israel er en okkupasjonsmakt på Vestbredden, tar stadig mer områder. 6800 palestinere har vært holdt i israelske fengsler, mange av dem uten lov og dom, andre dømt etter en militær domstol, hvor ikke engang advokatene deres får se bevisene. Det er klart at det blir en voldsom frustrasjon. De for øvrig, det tallet på 6800 kommer fra Israels egen human rights organisasjon. Så dette er ikke noe som noe Hamas-propaganda. Det er klart at når man lar ting skli ut så mye som det gjør, så vil, altså det er jo som man sier med energi, energi blir ikke borte, det bare tar en annen form. På et eller annet tidspunkt, så, og jeg snakket om dette med Midtøsten og en spiralfjær, det er bare så lenge du klarer å trykke en spiralfjær sammen. Og så har du da en leder, altså Netanyahu, som forsøker å redde sin politiske karriere og holde seg selv ut av fengsel. Og som tidligere forsvarssjef Sverre Diesen sa, problemet er at tilstrekkelig mange israelere ikke ser at Netanyahu er en egennyttig og skruppelløs politiker som fører Israel mot stupet. Og dette, altså med en gang du sier et eller annet om Israel, så blir du kritisert som jødehater eller noe sånt. Jeg har overhovedet ikke, altså jeg har holdt med Israel i mange situasjoner og konflikter tidligere, men det, altså vi, den kollektive dårlige samvittigheten som Vesten har som følge av Holocaust, har blitt en unnskyldning nå for at Israel kan gjøre det samme, fordi Holocaust er når man destruerer og dreper for fote. Det er jo akkurat det samme som nå Israel gjør mot palestinerne. Og å tro at dette her skaper fred, når det da bare skaper altså misnøye mot blant annet den amerikanske håndteringen av dette her. Og dette kan jo medføre en form for 9/11 down the road en eller annen gang, rett og slett ut ifra det som har skjedd nå. Kan jeg få lov å sitere en satirisk artikkel fra 2003? Ja, kom igjen. Når man skal spå fremtiden, så kan det være lurt å se på dem som har gjort det tidligere og truffet. Så i 2003, i det USA gikk inn i Irak, så publiserte den satiriske avisen The Onion, som skriver sånn tulleartikler, en artikkel som hadde liksom sånn, det var sånn to stykker som skulle diskutere hva som skjer, og så han ene siden har kommet med vanvittig bra argument, og den andre bare sier, nei, du tar feil, alt er feil. Det var liksom det som var vitsen i det. Men i den artikkelen så var det en analyse som var bare helt enestående. Og da, den er ganske lang, så jeg bare leser avsnittet som er mest relevant. If you thought Osama bin Laden was bad, just wait until the countless children who became orphaned by US bombs in the coming weeks are all grown up. Do you think they will forget what country dropped the bombs that killed their parents? In 10 to 15 years, we will look back fondly on the days where there were only a few thousand Middle Easterners.
dedicated to destroying the US and willing to die for the fundamentalist cause. For this war, from this war, a million bin Ladens will bloom. Ja, det, ja. Jeg har ikke lest den der, men det var jo egentlig noe av det jeg forsøkte å uttrykke. Altså, verden blir ikke et tryggere sted av å ikke løse, av at den konflikten ikke løses. Og alle vet at det er en ulovlig annet enn Israel som ikke anerkjenner eller ikke vil vedstå seg at det er en ulovlig okkupasjon de gjør, men FN er helt klar på det. Og det spiller ingen rolle, de holdes til en annen standard enn andre. Og det er klart at det er mange i Israel, og veldig mange som da gikk, som gikk i demonstrasjoner mot Netanyahu forut for det som skjedde, det forferdelige som skjedde 7. oktober. Men han bare kjører på som om, og vil tildele seg selv enda mer makt. Han er under etterforskning eller tiltale for korrupsjon, og bare kjører på og vil sørge for at han har makt over domstolene, slik at han ikke skal stå til rette hvis han blir dømt. Og dette setter da hele Israel i fare. Så det er derfor et paradoks, bare for å ta dette tilbake igjen til finans, det er derfor et sånt paradoks at markedene er nær og all time highs rundt omkring. VIX-indeksen, altså fryktindeksen, er på det laveste nivået, eller var i hvert fall i forrige uke på det laveste nivået siden januar 2020. Og vi husker hva som skjedde da, det var ikke noe væpnet konflikt, det var covid som ankom. Det du kan si er, i hvert fall hvis du skal se på det fra en investor ståsted, fordelen med det er nettopp at sikringsinstrumentet, hvis du ønsker å sikre deg mot geopolitiske sjokk eller finansielt sjokk eller et eller annet slikt, så er vi nå på det laveste nivået. Så får du kjøpt forsikring på det laveste nivået på snart 3 år. Så det er jo, du kan si at det er jo en realitet, det er jo et paradoks, men slik er det. Så, men det er jo det som er bakteppet her. Og ut ifra den konflikten, og nå ser vi jo at på grunn av det som har skjedd i Gaza, så har det blitt mindre fokus rundt Russlands invasjon av Ukraina, og mindre fokus på det, og så nå begynner man å lure på, skal vi hjelpe til der mer, og så videre. Altså, det var sett på som en sånn enorm hendelse da den skjedde, og nå har det blitt en form for stillingskrig hvor begge parter er gravd ned med lagvis av skyttegraver, minefelt og tankfeller, slik at det er vanskelig å bevege seg. Ukrainerne har riktignok gått til en offensiv med bruk av spesialstyrker som foregår nær Kherson på den andre siden. Altså, de har krysset Dnipro og tatt seg 7-8 kilometer inn i landet der, men Russland er en enorm militærmakt i forhold til Ukraina, og uten støtte så har de ikke mulighet. Og så du kan si at det som skjer i Midtøsten nå, det er jo til stor fordel for Putin og Russland. Så nei, det er en situasjon hvor du tenker at skal du bare lukke øynene for alt og si at nei, dette her har ikke noe med oss å gjøre, og det tenker man, og det er vel det Janne Haaland Matlari advarer mot, altså dette at statlige aktører kan stå bak den type asymmetrisk angrep, som for eksempel hvis noen hundre det vi kaller terrorister med våpen plutselig dukker opp i en europeisk hovedstad og skyter ned mennesker for fote.
hva gjør vi da i en sånn situasjon? For vi er på en måte ikke giret mot en sånn situasjon. Vi har problemer å forstå verdensbildet i det hele tatt, og tenker at når det ikke smeller her, altså så lenge det er i Ukraina, så er det ingen fare for meg. Det begynner å bli litt den tanken, mens de som står i det, de står i det. De befinner seg 60 dager av gangen ved fronten, før de får en uke eller to med avbrekk. Det dør 1000 mennesker i snitt om dagen. Vi tenker ikke på det. Her er det fokus på liksom, hvis renten går, så da stiger markedet. Det er så dystert hvor navlebeskuende så mange ting er. Ja, det blir en dissonans, ikke sant, når du begynner å tenke på det, og jeg kan ikke noe for det, men når jeg løfter blikket og ser, og fremfor alt leser rapporten da, fra Armed Conflict Survey, og ser hvor mange land i verden som har bevæpnede konflikter, altså med andre ord, en eller annen form for borgerkrig, altså vi har blant annet Sudan, ikke sant, som vi har nevnt der, men det er så mange. Jeg har lista foran meg, skal jeg liste opp? Ja, altså den er nesten uendelig, altså hvis du skal begynne å lese den, så trenger vi vel mer sendetid, tror jeg, for den er lang i øyeblikket. Jeg sender med hele, men jeg kan ta noen som man kanskje ikke har hørt om. Ja. Så det her er målt på hvor mange soldater som er deployet. Ja, nettopp. Sør-Sudan, der er det 5000 soldater. Mosambik, litt over 1000. Tjad, over 1000. Hele Afrika er det. Kan vi ta Irak, nesten 8-9000 soldater. Dette er altså internasjonale soldater som er deployert for å forsøke å holde fred i disse landene, bare så det er sagt. Personnel deployed by major geopolitical powers. Nettopp. Så Syria har ikke endret seg siden 2019 på 8-9000. Nagorno-Karabakh. Ja, det er den konflikten. 6000. Armenia, ja, riktig. Og i Ukraina står det at det er ca. 170 000, det er samme som det har vært. Men det var jo ganske mye før konflikten også. Mali, Burkina Faso, du har i Sør-Amerika, ikke sant? Du har, altså det er konflikter. Til og med Haiti, liksom. Ja, ikke sant? Det dukker opp overalt noe her, og når du ser det kartet, så ser du at det er omtrent halve jordkloden. Så hvis vi skal liksom trekke dette til finans, så er ikke dette her, altså når folk sier risk on, ikke sant, altså rente ned og alt mulig slik, altså nå har jo vi har jo snakket om dette her, at vi mente at inflasjonen hadde peaket, altså hadde nådd sin topp, og derfor så mente vi også at det egentlig ville være unødvendig med et rentekutt i desember. Men, og nå vet jeg ikke altså hvorfor, fordi noen av landets smarteste hoder var jo helt klart, altså vi var i et veldig mindretall da vi mente det, og noen av landets smarteste hoder mente motsatt. Og nå vet ikke jeg altså hvilke data de la til grunn, men dette er flinke folk, men jeg må jo si at jeg var noe forbaust over det, og men det kan jo være at man mente at Norges Bank preventivt sett vi ville øke renten. Og likevel, nå synes det å være en konsensus for at renten ikke blir, i hvert fall etter dagens inflasjonstall, at renten ikke vil bli økt lenger, eller økt videre, det kan være, men jeg tror Norges Bank kommer til å være forsiktige her, altså det tror jeg, altså så det er ikke sånn at man begynner en voldsom sånn senking sykkel umiddelbart, men altså det kan man jo gjerne håpe på, sånn for næringslivets del, og fordi hvor var det jeg leste dette her, hvor at nå så man virkelig at dette her gikk utover middelklassen. Økt konkursrater og den type ting. Apropos, jeg så en oppstilling over Chapter 11 filings i USA.
Altså det er disse, altså hvor du ber om konkursbeskyttelse. Og det var på det høyeste nå på over 10 år. Og dette her, dette skjer samtidig med all time highs i markedene og høye renter. Og det er som sagt, altså hadde du kunnet sette 2 streker under svaret på makroøkonomi, så hadde ting vært veldig enkelt. Men det er så mange andre ting som teller, blant annet kortsiktige politiske gevinster og ting som kan som har en påvirkning da. Så altså, hva er konklusjonen ut av det? Konklusjonen er egentlig den samme som den var for en måned siden, 3 måneder siden og 1 år siden for den saks skyld. Og det er å ha robuste porteføljer, altså porteføljer som er diversifisert slik at du tåler motgang, ikke at du har alt veddet på ett kort, sånn som folk hadde da det gjaldt lavere rente. Og det ser du eiendomsmarkedet, ikke sant? Hvis du kun hadde det i porteføljen din, så gikk det ganske dårlig med deg i næringseiendom. Du har tapt 80-90% av investeringene dine, men hadde du da investeringer i, hvis du begynte å kjøpe obligasjoner, da du fikk en god rente for det, har aksjer som du alltid har i porteføljen en del av, og så videre, så har det gått ganske greit med deg. Men var du konsentrert mot en aktiv klasse alene, så gjorde det veldig vondt. Og det samme gjorde jo for så vidt for de aller fleste land og aksjemarkeder i 2022. Norge var på en måte en outlier der, men til gjengjeld så svekket kronen seg så mye, så vi tapte jo like mye kjøpekraft som det man gjorde i andre markeder. Hva du synes om nyheten om at Norge tømmes for anleggsmaskiner? Jeg så den der overskriften. Traktorer og lastebiler skippes ut av Norge i stor skala. Ja, er det fordi kronene, altså hvorfor? Fordi altså, disse maskinene, er de norsk produsert, eller? Nei, det er jo brukte. Ok. Det er jo det at aha, men da får du kanskje med deg kronen, da. At de kjøpt på sterkere kronekurs og selges på svakere. Og ja. Det er veldig kortsiktig, da. Veldig sånn pissig buksa logikk. Der du får en fordel her og nå. Du ser jo på, hva de har sagt, vi har jo snakket om det tidligere i år, at det var så stor skala av eksport av biler ut av landet. Nå skal de jo endre den avgiften at du ikke får tilbake engangsavgiften når du eksporterer bruktbil, som kommer til å bremse eksporten ganske mye av bruktbil. Mm. Men hadde ikke det vært den avgiftsfritaket, så hadde nok mer eller mindre alle bilselskaper i Norge konka. Ja, det kan godt hende det. Så det var jo godt at at det siste ikke skjedde, i hvert fall. Så nei, det var, jeg synes det var et sånn, det er litt sånn ubehagelig overskrift med de anleggsmaskinene, for det virker så utrolig kortsiktig. Ja, men det er jo, det er som jeg sa, at den altså fallende kursen på norske kroner har gjort Norge attraktiv på andre måter, blant annet. Jeg nevnte som polakker som dro til Norge for å feire bryllup, ikke sant? Du hadde ikke sett den for deg. Hadde du kommet med det for noen år siden, så hadde folk ledd ikke, og trodde det var en spøk. Men det er jo realiteten i dag. Altså, du merker jo hvor himla dyrt alt er blitt når du skal ut. Og apropos de lavere inflasjonstallene som vi fikk nå, altså siste uke så svekket vel kronen seg rundt 2% eller noe sånt nå, så we're not out of the woods her, altså. På ingen måte. Så det er ikke som om dollar norske var vel, altså på det høyeste så var vel en 11,20, og så falt den ned til 10, noen av 50, hvis jeg ikke tar helt feil, kanskje i overkant, altså rett, eller i hvert fall under 10,60, for å så være oppe i 10, noen av 90 nå, så det er jeg hørte noen, og husker jeg ikke hva det var, for jeg hørte på en podcast, fordi, og da var det snakk om krypto som valuta, hvorpå for øvrig, nå vet jeg hvem det var Steve Eisman i en annen sammenheng.
Og Steve Eisman fra Big Short. Friend of the pod. Friend of the pod, Steve Eisman, som da ble spurt om krypto som valuta. Og han sa at en valuta som kunne svinge 10-20% i året er ingen valuta. Den, ikke sant? Ingen vil ha den valutaen. Krona falt 33,7% fra bunnivået i 2020. Ja, eller fra toppnivå for kronen. Ja, det er nettopp, ikke sant? Og den er kronen, altså i hvert fall mot dollar, er ned over 10% i år. Så det er med en gang, altså når du bruker det argumentet mot krypto, så kan du begynne å se på hvilke valutaer som også faller inn under den normen. Og det er dessverre norske kroner også. Det viser jo også hvorfor, selv om de sier at inflasjonstallene er så bra, liksom nå får vi ingen renteoppsettelse. Mm. Det er jo fortsatt skyhøy inflasjon, altså i et vakuum. Ja. Og det her er jo nesten utelukkende. Grunnen til at Norge har så mye høyere enn alle andre er jo fordi vi importerer så mye inflasjon. 60% av maten kommer fra utlandet, og når vi har så svak krone, så blir det da direkte importert inflasjon. Nettopp. Altså sammenlignet med et år siden, ikke sant? Og du kan si at da hjelper ikke, det hjelper ikke å sette opp norsk rente, folk må ha mat. Så det hjelper ikke å sette opp norske renter, norske avgifter. Altså jeg vil påstå at inflasjonen er mye høyere her i landet. Den observerte inflasjonen for gjennomsnittsbeboeren i Norge, altså den som da går og handler som handler kolonialvarer og kanskje ha bil og kjøre gjennom bomringer og den type ting, den er jo mye høyere. Og så det hjelper ikke, altså myndighetene er jo ikke med på å holde dette her nede. Om noe så provoserer dette her ved et lønnsoppgjør, vil jeg tro. Fordi jeg er helt sikker på når lønnsoppgjøret nå kommer, så blir arbeidstakerne bedt om å vise moderasjon, for ellers så må vi heve renten. Men nå har jo arbeidstakerne vist moderasjon de to siste årene, hvor inflasjonen har vist seg å være veldig mye høyere enn det regjeringen fortalte at den skulle bli. Og du ser sånne ting som man hever bomavgiften med 13,5%, altså det er ikke sånn der, det følger ikke inflasjon, de bare tar så mye de kan. Men arbeidstakerne, de skal være moderate, de skal moderere seg, de skal gi fra seg stadig mer av lønnspakken sin til staten. Og når de har gjort det gjennom avgiftene, så er skattene har økt. På toppen av det hele, formuesskatten har økt, slik at hvis du da har sparemidler, så beskattes det en gang til, ytterligere en gang, og den heves. Det er jo en sånn ond spiral. Noen vil kalle det et spinn. Alle vet hva som skjer hvis et fly ikke trekker seg, klarer å neutralisere spinn og komme ut av det. Da går det i bakken. Så jeg lurer på hvilke argumenter som i år, eller neste år da, skal fremføres for at folk skal vise moderasjon. Nå har det vært ganske dyster start på podcasten, og apropos, du snakker om sånn tung medikamenter i psykiatrien. Det er litt sånn som fremprovoserer det. Men kan vi se på andre fremtidsvisjoner? Så Saxo Bank har jo sin årlige sånn PR-jippo som der de har klart å formulere den perfekte setningen for å få omtale i media. Outrageous predictions for 2024. De publiserer en sånn rapport hvert år. Ok. Har du vært og sett på den? Nei, altså jeg så overskriften. Men da kan jeg fortelle deg hva de spår da. Og det her er ikke spådommer de tror på selv, men de prøver å tenke hva som... Altså det var jo veldig få som klarte å spå veldig mange av de store tingene som har skjedd de siste 4-5 årene. Så det er liksom utgangspunktet der med å si at det er veldig vanskelig å spå fremtiden, så da spår de ganske ville ting. De tror at oljen vil treffe $150, og at Saudi-Arabia vil kjøpe hele Champions League. Nå har jo Saudi-Arabia tatt over veldig mye idrettsting, og det var liksom, og det er en sånn type soft start. Mm. De tror at
de her Ozempic-type medisinene, de var fra? Altså sånn slankemedisinene, ja, kommer til å bli omfavnet enda mer, og at det kommer til å føre til en helsekrise fordi at folk slutter å trene? Det snakket vi om forrige gang, og det er faktisk i tråd med den tertiære konsekvensen som Goldman så. Altså de så at, vi snakket om dette med helse, matvaner og klær og så videre, og altså hvilke effekter dette ville få, fordi de mener at den industrien vil vokse enormt, og at folk vil begynne å bruke mer og mer av disse midlene. Og den tertiære effekten, det gikk utover utover treningsstudier. Men da har jeg en idé da. Jeg regnet en gang, nå husker jeg ikke akkurat tallet, men jeg regnet på hvor mange støttemedlemmer Sats hadde, for det finnes en del forskning på støttemedlemmer. Og hvis du går ned i vekt, så slutter du kanskje med støttemedlemmer. Jeg husker ikke om det var i Skandinavia og hvordan det var, men jeg tror det var 1 milliard. Hæ? Var det i månedlig året de tjente på støttemedlem? Jeg husker ikke helt, men det var et støttemedlem. Folk som er medlem uten å bruke det. Å, sånn ja, ok. Altså, satsmodellen fungerer ikke hvis alle bruker det, for da sliter de ut alt utstyret. Ja, ja, men det er det samme som at fly er overboka hele tiden, fordi noen kommer ikke. Ja, men mye mer ekstrem variant av det. Men noe sånn som 30% som ikke bruker sats som er medlem. Og hvis man vil spare penger, så er jo det, for å si det sånn, veldig mange rike mennesker er ikke med i sats, for de bruker heller, gjør en engangsinvestering på utstyr og har det hjemme. Fordi at det er sånn man gjør når man bygger formue. Da er du ikke medlem av så mange ting, da tar du heller engangsinvesteringer. Er ikke en engangsinvestering, du får tredemøller, som du vet, som min gjorde, den går jo til helvete. Jo da, men du kan jogge ute på veien. Da. Det kan jeg gjøre, absolutt. Og du trenger ikke all verdens hjemme for å få det til å funke. Hvis noen vil ha en tredemølle gratis, så si fra. Sats er børsnotert, og jeg husker ikke hva til Ozempic først kom, men siden starten av 2022 så er satsen ned 30%, men det har jo kommet seg ganske mye i år da. Men jeg tenker jo, altså når det gjelder treningsstudier og særlig store kjeder som Sats, så vil de, altså de vil oppfatte, forhåpentlig rast oppfatte sånne ting, og legge ting til rette, altså de vil tilpasse seg. Altså tilby andre tjenester, finne på et eller annet, slik at de... De burde jo tilby sånn Ozempic, altså sånn medisiner. Ja, det kan de vel ikke, fordi du må vel ha lege til det, må du ikke det? Ja, men ansett noen leger og begynne å selge det ut på abonnement der. Liksom. Ja, men altså jeg tenker jo at treningssenter kan gjøre mye ut av seg. Det er alltid ting, altså for det første, det er mange som går på... Altså de fleste går på treningssenteret, for å komme i form og så videre, og av narsissistiske grunner. Slik jeg har oppfattet det, så er det ikke veldig mange kraftige overvektige, for eksempel, på treningssenteret. De aller fleste er ikke det som går der. Så jeg tipper at og jeg er temmelig sikker på, altså hadde jeg vært satt, så hadde jeg begynt å tenke alternativt allerede, altså kanskje dette her er en trussel, og i tilfelle, hvordan kan vi da, hva kan vi tilby som er attraktivt gitt den situasjonen, så jeg tror de løser det, altså, så jeg ville være forsiktig med liksom jeg ville shortet de som ikke skjønte det, for å si det på den måten. Neste spådom fra Saxo. Dette er en interessant en, aldri hørt noe. Ettersom USA sitt budsjettunderskudd går over 10% av BNP, ja, så kommer kapitalismen til å ta slutt i USA, og de kommer til å innføre skattefritak for inntekter for å kjøpe statsobligasjoner. På renteinntekter, med andre ord? At staten kommer til å låne penger av sine folk. Ikke den dummeste ideen det der, altså. Nei, det var ikke noe dum i det i det hele tatt. Vil ikke si at den er helt... Den hadde i hvert fall boostet lange renter hvis man gjorde det. Altså, unnskyld, boostet lange obligasjoner, altså renten ned og obligasjoner opp. Her er jo en spådom som veldig mange har. Det er nummer 4 av 8. Generativ AI, altså sånn large language models, kommer til å lage en deepfake-krise som kommer til å bli national security-krise.
Når du så hva QAnon gjorde en periode i USA, så tviler jeg ikke på at det er en trussel, altså det du nettopp nevnte. Det er mer sannsynlig enn usannsynlig at det kommer noe slikt nå. De landene med størst budsjettunderskudd slår seg sammen for å forhandle frem en New World Trade, altså New World Trade Terms. Den trenger jeg å tenke litt mer på. Ja, den er tricky å se hvordan. Robert F. Kennedy Jr. vinner valget i USA. Ja, det vil i hvert fall være overraskende, jeg er enig. Japan's lucky 7% GDP growth rate forces BOJ to abandon yield curve control. Og at BOJ skal forlate yield curve control er ikke akkurat en outrageous spådom, da. Nei, jeg synes ikke det, og tatt i betraktning av at mye av den styrken som yen har hatt i det siste er jo at de kan finne på å sette opp rentene i Japan, men den vil jo allikevel være himla langt under for eksempel dollarrenten, så hvorfor det skulle liksom trigge japanske yen, det er jo bare for carry traden blir mindre, altså carry traden ved at du holder dollar, låner yen og holder dollar, så det er klart at hvis du har en voldsom gearing på den, så kan det gjøre vondt, det er enig. Og siste spådom, 8-8. Da folk skjønner hvor lite skatt Europas milliardærer faktisk betaler, innfører EU en wealth tax på 2% i hele EU, så sender sjokkbølger gjennom luksusindustrien, og LVMH, altså dem som eier mesteparten av luksusmerkene, faller 40%. Kanskje ikke er så veldig umulig det der heller. Nei, altså, er det en sånn engangssak, eller hva er det de i så fall tenker? Eller mener de en sånn årlig? Mener jo ikke det. Det vil være voldsomt. Det er en lang avhandling her, så... Ok. Det var 8 spådommer fra Saxo. Ja, og noen av de, det var ikke det at noen av de var, synes jeg var absolutt innenfor å ikke være outrageous type spådommer. Ser man på fremtidsrapporten til Schibsted, derimot, som vi legger med begge linker til begge nyhetsbrevet som går ut med podcasten. Ser man på den rapporten, så handler en betydelig del av den om generativ AI. Så den virker å være all in på det. Ja, kult. For øvrig, en interessant sak som skjedde, tatt i betraktning at Norge har jo, så vidt jeg vet, forsøkt å få folk, blant annet for økonomiske forhold, utlevert fra, ja, de klarte vel, eller gjorde de ikke det, eller kom de frivillig, men fra UAE, altså United Arab Emirates, altså Dubai, Abu Dhabi og alle disse her, så klarte faktisk danskene det her for et par uker siden. De fikk en britisk hedgefondforvalter utlevert til Danmark. Jeg kan ikke huske at folk har blitt utlevert derfra tidligere, men de klarte å gjøre det en eller annen sånn, visst nok anklaget for en eller annen form for sånn tax scam. Men fra UAE ble satt på fly til København og tatt imot der av lovens lange arm. Så det var en interessant sak. For øvrig, når jeg så på listen for forrige uke, så var den 60% rød. Og som andre ord, det negative var i overvekt, altså ting som falt i verdi. Og tatt i betraktning at vi er liksom i årets siste måned, så det er klart at et rally kan fortsatt komme mot slutten av året, men det var litt sånn dårlig utgangspunkt, synes jeg. Men det som gikk bra, det var faktisk å lå på topp. Det var aksjer som er forbundet med å forbedre blockchain. Så den ETF-en for disse selskapene var opp 8,3%. Den er opp 83%, altså 10 ganger det, hittil i år. Så det var noen som sa at liksom, alt det som er hevet mot altså krypto hadde liksom fått alt mot seg i utgangspunktet. Og altså dette med FTX og alt det andre som skjedde, og det til tross, så er det liksom, så er det en best performing asset der ute. Det er verdt å tenke over, synes jeg. Altså hvis jeg var skikkelig negativ til krypto generelt,
Og det er jo mange som, det var jo mange som, som ønsket å hive seg på den, den bølgen, og så kom fallet og så videre, og så, da, da var det jo helt opplagt at der skulle man aldri være, men sitatet var «Everything has been thrown at Bitcoin, and it's held up. Whether you like it or not, it's going to command a place in portfolios». Hvorvidt det er riktig eller ikke, det siste, det vet jeg ikke, men, det er jo, men alt ble jo kastet mot det. Og, og resultatet er at det er en av de best performing assets i 2023. Grayscale Bitcoin Trust var opp 6,9% i forrige uke. Der har for øvrig den discounten, altså den rabatten i forhold til Bitcoin, den, den økte litt, den har økt ca. 2% i forrige uke. Galaxy var opp 3,5%, og ser du på Grayscale så er den opp 320% i år, mens Galaxy er opp 144%, så jeg vet ikke hvem som hvem som ler sist der. En annen interessant sak som jeg så, det var at Muddy Waters, altså den, de som lager, eller analyseselskapet som ofte har short-anbefalinger, har nå gått short Blackstone Mortgage Trust, altså Blackstone som er en av verdens største forvaltere, de har da et mortgage trust, altså med andre ord, det er mortgage er da boliglån. Og det er tydelig at Muddy Waters mener at den er helt overpriset, fordi ifølge dem så er det mange som ikke klarer å betjene lånene sine, så dette, dette, denne trusten, dette fondet er, er overpriset. Dollar norske steg da 2,2% i forrige uke, altså dollaren mot norske kroner. Deretter fulgte 20 års amerikansk statsobligasjoner, den ETF-en for det. De var opp 2,1%, mens Nasdaq var opp 0,5%, MSCI World opp 0,2%, samme som S&P 500, mens Oslo Børs var ned 0,8%. Så igjen, altså det kjedeligste. Altså, jeg så en sitat som var gjort av en, jeg vet ikke, en kvinnelig gründer, tror jeg det var, som da sa at det kjedeligste, altså du ville aldri date noen som plasserte pengene sine i indeksfond. Og da går jeg ut fra at en som har da kjøpt statsobligasjoner, som da gikk fantastisk i både de siste månedene og i forrige uke, det lå jeg helt utelukket. Da kan du glemme å gå på sjekkeren. På nedsiden så reagerte bulkratene tilbake. Altså vi husker de var opp 90% i forrige måned. De korrigerte nå 17% i forrige uke. Og så hadde du britisk og europeisk gass som var ned 11%, og sølv som var ned 10%. Og sølv, altså både sølv og gull har jo vært at de gikk jo, dro jo kraftig, og det kan hende at det var riktig som du sa, at den siste, der hvor gull steg litt over 3% på natta, sammenfalt med det Houthi-angrepet på amerikansk krigsskip. Men i hvert fall både gull og sølv var nede i forrige uke, og sølv da med hele 10%. Brentolje, og det liker vi jo godt her i landet, fordi er jo tross alt velstanden vår er basert, eller var i hvert fall basert på den, var ned hele 4,4%, og er nå ned 12% på året. Det er jo ikke det du liksom får inntrykk av, altså hele tiden, men det er disse brå og brutale fallene innenfor olje. Og det har med at, det hadde rett og slett med at tall viser at USA står for 80% av ekspansjonen i produksjon i år. Og det forventes seg at USA vil øke produksjonen med 850,000 fat per dag. Så det er fundamentale faktorer bak det. Så det var egentlig tallene fra forrige uke. Jeg har noen flere tall. Kom igjen. Jeg tror det kan være et selskap som er litt oversett i året knyttet til AI. Ok. Selv om det er opp 100%. Oi. Nvidia er jo opp 225% og er årets vinner og har fullt fokus fra hele verden. Men AMD, en av konkurrentene deres, leverer jo masse chips til andre selskaper, så vi vil gjerne at du hadde sett litt på en mulig pair trade med dem. For at Nvidia, hvor mye bedre kan det egentlig gå?
med, tenk deg nå det der gamle Warren Buffett, at liksom underanalyzed, og det var flere sånne begreper, jeg husker ikke hva det var, men basically oversedde aksjer. Jeg har ikke hørt noen snakke om AMD når det kommer til AI, men de har jo et fullt økosystem å levere til flere store datasenter, og har tilsynelatende hardware som konkurrerer. Mm. I tillegg til at flere aktører bygger selv, og jeg er usikker på om noe er sammen med dem eller ikke, men Nvidia er liksom på en måte øde øy litt i det her, og gjør alt selv. Og det de har er fantastisk, men det er veldig, veldig dyrt. Kostnaden er veldig høy på det her. Jeg bare synes det er litt, jeg har litt trua på at kanskje AMD kan outperforme Nvidia, men det er jo bare en generell observasjon. Ellers så var det to nyheter om, eller en stor nyhet om AI forrige uke, som hadde ganske store utslag i aksjemarkedet. Følte du med på Google sin nye presentasjon? Nei, jeg gjorde ikke det. Så den sjette, så viste Google frem det de kaller Gemini, som er deres versjon av GPT, altså deres modell da. Fordelt på tre moduler, en liten som bor på mobiltelefoner og sånn, en middel som tilsvarer omtrent GPT-4, og så da en stor en som er kun på datasenter, veldig krevende. Og så viste de en demo da, og demoen var i mange øyne helt magisk, der det er liksom en video som går kontinuerlig, og datamaskinen virker å forstå alt som skjer uten tenketid, og det er liksom nesten magi, og mange reagerte instinktivt med det her er AGI, det her er general intelligence, det her tenker som et menneske. Og så går det et døgn, og så er det avslørt at det er filmtriks, nesten hele greia. De har gjort det, men de har ikke gjort det på den måten de visste det. De har gjort det på en veldig manuell måte. Og Google steg nesten 5% på den demoen. Og har falt tilbake masse, er ned masse i forhandelen i dag, mye mer enn markedet. Så det er mer enn halvert i forhold til det var, den spiken der da. Og har mistet masse tillit, det her går liksom utover merkevaren deres. Og det her viser liksom at Google, som er så stor og så smart og så fantastisk på alle måter, har vært det de siste 20 årene igjen, rotet det til når det kommer til en AI-presentasjon. De har gjort det en gang tidligere med lanseringen av Bard, og nå prøver de så ivrig å lage noe bra, og så må de jukse det til. Og det verste av alt er, noen prøvde i dag å lage en demo med GPT-4, altså den fra OpenAI, og klarte med video, uten filmtriks, uten noe, å gjenskape en rekke av de tingene den gjorde. Så det er liksom på en måte på toppen av at Google dummer seg ut og blir straffet hardt i markedet nå, så klarer faktisk GPT å gjøre det Google må bruke filmtriks for å gjøre. Oh, wow. Så bare var det interessant. Ja, absolutt. Det går jo på troverdigheten løs, det der vil jeg tro. Kjedelig. Du sa, betyr det at Google er ned i formarkedet også, eller? Ja, 1,5% som er mer enn snitt. Mm. Men de er jo fortsatt opp med denne lanseringen, men det er liksom sånn, altså, jeg har mistet masse tillit til Google, og jeg tror mange andre har mistet det også. Det er mye som går galt, og det er mye som er bare bluff, liksom. Det er mye som er luft. Mm. Ja, jeg er helt enig. Apropos det der å miste tillit til, så må jeg jo si at i fjor så påstod politikerne som vedtok disse utvidede kraftkablene, at årsaken til at vi hadde høye strømpriser hadde ikke noe med det å gjøre, det var de høye gassprisene, så, ikke sant, blant annet som følge av krigen i Ukraina. Nå har vi da, siste måneden, så har da gassprisene falt med 16%, mens strømprisene er opp 21%. Og jeg vet hvorfor. Men det bare forteller, altså hvor ingen av disse politikerne som har stått der, og det, nå snakker vi ikke kun fra regjeringen, Høyre har hele tiden fremholdt det samme, det er ingen pris midt og så videre. Nå har jo riktig nok finansministeren, Vedum, innrømmet
at de som sa at det ikke var, vi ville være prismitt, tok feil, og det synes jeg var stort han, rett og slett, solid, han var, la ikke noe imellom, sa at de tok feil. Men nå har vi et godt eksempel på det, og så hører du at det ikke noe vind. Altså, der jeg bor, så har det blåst hatter i den senere tiden. Så når du hører at liksom, det årsaken også, så stemmer jo ikke det. Men det så tydelig når, altså, når strømprisen går 21% og gassprisen går ned 16%. Jeg har et tiltalt dette da. Ja, eksporttall da, eller fordi... 1 million megawatt siste 30 dager. Ja, ikke sant? Altså... Norges nettoeksport av strøm opp 53% så langt i år. Og magasinet nå tappet lavere enn i fjor. Og så sier da Åsland at han ikke bekymret for vi har energisikkerhet. Vi har lavere nivåer. Så det betyr at hvis noe skulle skje der ute, hva da? Altså hvis noe inntreffer, så har vi nå lavere nivåer fordi vi har solgt denne strømmen ut av landet allerede. Så, og hva er det som forskjell? Jo, blant annet at den Englandskabelen som da ikke kunne eksportere for fullt i fjor, den kan det nå. Det var den som ikke skulle påvirke noe i det hele tatt. Den hadde ingenting. Den kunne vi ta helt med ro. Ingen annen enn finansministeren som har sagt at det vi har hørt om prissmitte, eller det vi fikk beskjed om det, er feil, men ingen av de andre kan si, vet du hva? Jeg tok feil. Jeg skjønte ikke hva jeg snakket om. Jeg forsto ikke tilbud og etterspørsel, rett og slett. Jeg flau, men jeg skjønte ikke. Fyllingsgraden nå 5% poeng lavere enn det var på samme tid i fjor. Nettopp. 9. oktober, da var den 11,5% over fjorårstallet og over det medianen de siste 20 årene. Nå det under begge to. Så det har vært klar og tydelig tømming av reservoaren. Nettopp. Kan bremse det. Du trenger bare å bremse litt, så er du tilbake på hvertfall fjorårstallene. Men fjorårstallene var jo ikke så veldig bra heller, ikke sant? Og hva hvis det snør mindre, eller, altså det er jo masse ting som kan skje. Hvordan vil tidlig vinter, når snøsmeltingen starter, hvordan vil det se ut, liksom? Altså, de her tingene... Det får jo en sånn knock-on-effekt i her saken også. Ja, det er det du gjør, og vi har jo hatt tilfeller hvor det har vært så kaldt, ikke sant, at du ikke har fått at magasiner har frosset og så videre. Jeg vet ikke helt. Troverdigheten til politikerne har vært så mye høyere hvis de hadde sagt at, jeg er helt ærlig, jeg trodde jeg forstod, men jeg gjorde ikke. Jeg har gjort en tabbe, men jeg har lært av den. Det har vært en ganske ok. Jeg gjentar det vi har snakket om tidligere. Fast pris. Hvis du vil gå tilbake til flertallsregjering, altså ett parti for flertall, det er partiet som innfører fast pris. Største saken fortsatt i Norge. Sikkert. Ja. Så tilbake til sånn Gerhardsen-nivå. Herregud, at alle er så allergiske mot det. Ja, du sier noe. Du sier noe. For det er jo ikke så mye penger. Altså, Norge tjente jo 2000 milliarder på ett år på gassalget. Du klarer ikke å ta det igjen på det strømsalget. Det er jo så små utslag. Og nå, altså vi har ikke snakket om den der store saken med NSM, og det trenger du ikke vi skal snakke om heller, men forslaget nå er jo å tømme det hullet med oljefondet. 200 millioner ut av oljefondet for å betale ned det lånet, som sikkert er helt greit, altså det er jo bare statskassa, og det er jo et kontor til en offentlig etat, men det er liksom løsningen alltid den samme. Bruk av oljefondet, tøm ut, men ikke noe bærekraftig, bare sånne kortsiktige løsninger alltid. Ja, altså denne NSM-saken, altså der er det jo motstridende opplysninger, ikke sant? Det er... Sjef NSM som gikk av sier at departementet har vært løpende informert, eller i hvert fall informert, og så sier departementet at de har ikke hørt noe, eller i hvert fall er det det justisministeren sier. Jeg ville jo sagt at det er altså sjef NSM som gikk av har tidligere jobbet i industrien og jobbet i e-tjenesten før NSM. Men det at du har jobbet i e-tjenesten, da vet du liksom hva det går i, og du liksom
forstår sikkerhet. Og det må hun ha gjort. Det å ha en obligation, hva heter det på norsk? Altså plikt. Eller i dette tilfellet et lån til, altså du har lånt penger av næringslivet slik at du har en forpliktelse, ikke sant, mot privataktører, sånn på den måten. Altså jeg skjønner husleie, men et lån som i tillegg har en rente som er way over det staten betaler. Kan det være at de ikke har skjønt at det var et lån? Det er det jeg tror. Ja, altså jeg vet ikke, men mitt poeng her er at her må det være en forklaring. For det første så vil jeg tro at sjef NSM ville forstå det, liksom det rent sånn sikkerhetsmessige implikasjonen over å ha en forpliktelse overfor en privat aktør, at det, men å ha det er sikkerhetsmessig uheldig, og nå er det ingen forklaring for John Fredriksen i dette, det er uansett hvem man hadde lånt penger av, så er det uheldig for en sikkerhetstjeneste i utgangspunktet. Derav så vil du tro at en sikkerhetstjeneste alltid ville finansiere seg mot staten. Men når du ser dokumentet, var jo publisert i VG, så ser det ikke ut som et lånedokument. Ok. Og det jeg lurer på er, altså hver gang man tar over et nytt kontor, så er det jo her en vanlig praksis, det er at du gjør ombygginger, og det blir betalt på et eller annet vis. Så om det er strukturert som et lån, eller om det føles for den personen som signerer kontrakten som en del av husleia, og de ikke på en måte... Ja, det er en forskjell, ikke sant? Fordi det er klart at... Det synes jeg høres logisk ut. Med mindre bygningen tilhører staten, altså jeg vil jo normalt sett sagt at det kanskje var det beste, men du har jo andre tilfeller hvor ikke bygningene er staten sin, men hvor den statlige aktøren har satt spesifikasjoner som må oppfylles for at de skal flytte inn. Og det er klart at det kan være omfattende når det er en sikkerhetstjeneste. Men jeg ville også, som deg, tenke at det ville være en del av en husleiekontrakt, og ikke et lån. Ja, men det jeg tror er at, altså, hvorfor i alle dager gjør jeg det her? Det er jo ingen, du har ingen vinning på det. Med mindre det er noe som man har kranglet om i et budsjett og ikke fått gjennomslag for, så er det her liksom et sånt triks for å få det gjennom. Og så blir det jo sagt at det her er vanlig praksis også. Kanskje det her skjer overalt. Ja, men det kan umulig skje overalt når det gjelder sikkerhetstjenester. Altså sikkerhet og etterretningstjenester har egne regler som de bør ha, bare så det er sagt. Det er ingen tvil om. Og så jeg føler at her er noe vi ikke vet, og derfor så føler jeg ikke for å være bombastisk på noen som helst måte. Her er noe rett og slett vi ikke vet og forstår for dette her. Det er som du sier, det her kan være, nå har ikke jeg sett en avtale du har sett, men altså utformet på en måte, eller et eller annet som gjør at det ikke fremstår så banalt som det har gjort hittil, da, i hvert fall i media. Det er en helt merkelig, det er en merkelig sak. Ja. Det er litt trist å måtte gå for en sånn en, men samtidig er det er jo respekt for noen som tar hatten sin og går, da. Ja, det er jo andre gang Sjøvold måtte jo gå fra PST for å ha oppbevart noen våpen som enken til en kamerat hadde gitt til ham, og de hadde vært, og tenkt, altså de hadde vært da innelåst i bygning, altså hos PST, altså i deres lokaler, som er av høy, høy sikkerhet, og har vært i en safe der, og likevel måtte han gå på grunn av disse våpnene, som var helt, altså, som jeg forstod var noen pistoler eller et eller annet sånt. Jeg synes jo den saken var mildt sagt enda mer spesiell, men nå får vi høre hva som er som kommer ut av den saken her nå. Men det er jo også litt sånn, altså alle ting trenger ikke å være i full krise, og man går liksom i helt ekstrem modus. Det går, jeg synes det går an å være litt sånn, og la på en måte forklaringen komme. Du vet at du ikke har all informasjonen, sånn at når på dag en time etterpå, så skal folk som har en eller annen politisk mynt å slå, drive og begynne å si den og den må gå, og det og det. Det her må jo være en story som har noe mer elementer med seg. Fordi at det rimer jo ikke at noen skal offre karrieren sin for et kontorlokale. Jeg tror at det er ting her, altså enten er det ting vi ikke vet, eller så, det må være en forklaring.
Det må være en forklaring for dette. Altså, som sagt, sjef NSM, eller nå ex-sjef NSM, kom fra etterretningstjenesten, altså fra E-tjenesten. Da er du godt versert og har en god forståelse for sikkerhet i utgangspunktet. Og dette strider liksom mot sunn fornuft. Så her er det et eller annet vi ikke skjønner. Så la oss få kortene på bordet. Jeg vil si at du må moderere. Du må si en formell unnskyldning. For det her er den kampsaken du har hatt, der du har sagt hvordan man blir rik i Norge. Og du har sagt hele tiden, bli megler eller bli advokat. Men det er ikke helt riktig. Fordi hvis du virkelig vil bli rik, så må du bli konsulent. Jeg har føyd på konsulent også, altså bare så det jeg har sagt. Jeg har det. 366 millioner siden 2012. McKinsey, ja. Sikkert med masse statlige kunder, hver dag merke. Det er penger Ja, men det er jo det jeg har sagt, og det viser jo disse skattelistene. De bekrefter vårt syn om at det er mellommenn som har de høyeste inntektene. Ja, du har nailet det, altså du er bare helt riktig. Ja. Det er ikke de som skaper verdiene. Det er friksjonen. Det er de som på en måte går imellom og henter ut litt her og der av det, som er nødvendige på grunn av regelverket er for kompliserte, som er nødvendige fordi det blir konflikter, fordi regelverket er for kompliserte. 41 millioner til en Kissy Carnegie. 42 megleransatte hadde inntekter over 10 millioner. Ja. Det er mye penger. Og så er det ingen som reagerer på måten vi skal... Men det er gründerne vi skal liksom skattlegge. Det er gründerne som skal på en måte kjøres i senk skattemessig. Det er viktig. På en måte kan du jo si at sånne personer som tjener 42 millioner er jo på en måte en skatt nettopp på gründere. For hans jobb er jo å tilrettelegge for folk som har bygd bedrifter skal på et eller annet vis kapitalisere det, altså få tilgang til finansmarkedene. Det er mitt poeng. De er friksjon. Han fungerer jo som en skatt. Ja. Ytterligere en skatt på gründere. Helt riktig, og det er det jeg mener med friksjon. Det er liksom, de drar ut av det som skapes hele tiden. De tar av lasset. Og når de da endelig har tatt alt de kan av lasset, så kommer staten inn og skal ha enda mer. Ikke sant? Da skal de ha, og du skal bli uglesett og hengt ut, og liksom måtte flytte til Schweiz. Det gir jo ingen mening. Altså, noen må begynne å tenke seg om her, altså i næringsdepartementet og andre, og si, er dette smart? At de som skaper verdiene i samfunnet vårt, de tvinger vi ut av landet? Mens de høyeste inntektene hentes ut av mellommenn? Det gir jo ikke noe mening det. Det gir jo ikke noe skapeglede. Altså, hvis du vokser opp i dag, hva skal du bli? Skal du ta sjansen på å starte en bedrift med alle de kostnadene som det er, og risikere å feile? Og hvis du gjør det her i Norge, så er det ikke sånn at noen sier, fanken, det var skikkelig bra deg å prøve. Nei, da får du en forside i en avis da, hvis du har feilet, ikke sant? Så du blir stemplet nord og ned. For var du så dum at du prøvde? Ja, det er du så dum at du prøvde, og det er vanskelig for deg å få jobb etterpå, og så videre, ettersett. Hvorfor får du ikke en politisk jobb med masse verv? Er du en idiot? Ja, ikke sant? Hvorfor prøver du, liksom? Er det det vi vil ha? Og greia er at når du har flyttet ut nok av disse menneskene, altså de som skaper, så flytter jo hele mellommannsapparatet etter. Jeg snakket med noen rett før vi startet podcasten, som sa at veldig masse av kundene deres hadde flyttet til Schweiz. Ja. De begynte å fakturere til Schweiz i stedet. Ja, ja. Og folk har flyttet andre steder også, men jeg tør ikke å si, det var en som sa til meg at det er billigere her, og jeg skal ikke, du kjenner vedkommende, vi har hatt vedkommende på podcast, men ikke gjett, fordi det er bedre å vite om det. Ok. Men vedkommende sier jo at det der i landet, altså det er... Det er billigere enn Schweiz. Veldig mange plasser er billigere enn Schweiz. Det er så rar trend at alle skal flytte til Schweiz. Men billigere og så skattemessig bedre. Ja, men det er veldig dyrt å bo i Schweiz. Altså, det er ekstremt høye kostnader med å bo der. Ja. Så. Tror det ja, i hvert fall når du kommer fra Norge hvor krona detter hele tiden, så er det klart at det blir ikke bedre av det.
tenk deg den gevinsten folk har hatt med bitcoin også, siden det er en dollar-asset på toppen av alt. Mm. Du, apropos, kan jeg bare gå tilbake til, fordi jeg glemte et lite poeng når det gjaldt det der vi nettopp snakket om, når det gjaldt strømpriser og dette med gass. Og jeg tror vi kalte jo den der, det som skjedde med finske kraftmarkedet, altså da det gikk 500 euro per megawatt i negativ, altså minus 500 per megawatt, så kalte vi det Black Friday. Og, men her har jeg lyst til å, for de som ikke forsto hva som skjedde, altså hvis ikke vi var flinke nok til å forklare det, så hørte jeg en excellent podcast som heter Montel's Weekly Podcast, og den har fått den samme titlen som vi brukte, Black Friday. Den forklarer dette her, for det er tydelig og mye basert på spørsmål som vi får, at folk har fortsatt ikke helt forstått hva som skjedde der. Nå skal det sies at... Jeg linker til den podcasten i nyhetsbrevet også. Ja, gjør det, fordi jeg synes den var utrolig bra til å forklare hva som hadde skjedd, og her er det blant annet en finsk som snakker da finsk-svensk, da, så man skjønner det. Altså, det er aktører som forteller dette fra markedets ståsted til Montel er jo et nyhetsbyrå innenfor kraft. Men den var veldig bra, den episoden, synes jeg. Da kan vi kanskje runde av med et klipp fra et intervju vi hadde forrige uke med en bonafide global finanskjendis, Steve Eisman. Men du kanskje ikke har hørt navnet Steve Eisman før, men du har nesten, jeg vil si 70% sannsynlig sett han gjengitt i en film. I filmen The Big Short så er det han som er en av hovedkarakterene som driver da det fondet som heter Frontpoint, spilt av Steve Carell. Og han ble jo veldig, veldig kjent på grunn av boka, og at han vedda på at det skulle gå galt med det amerikanske eiendomsmarkedet i 2008, og på en måte freviga seg som en karakter. Og jeg tenkte vi kunne avslutte denne episoden med et utdrag fra det intervjuet. Hele intervjuet er selvfølgelig på Patreon, som alltid. patreon.com/tidapenger. Hvis du er der, så kan du også høre alle episoderne uten reklame og promo og alt mulig, i tillegg til vi har masse intervjuer bak der som du kan gå og høre på. Kan jeg bare komme med en siste setning før Steve Eisman tar over, og den er fra Charlie Munger, may he rest in peace, som sa those who keep learning will keep rising in life. Nyt Steve Eisman. Do you feel that they got it right? I've heard people talk about this movie and other very good finance movies saying that they got the finance right. It kind of felt like that, no? Oh, they definitely got the finance right. Definitely. So, beginning, like what was your point of view in 2006, 2007 when, if I'm gathering by you, it's correct, then you got a wrong call and you get a meeting with a Deutsche Bank representative. What was your position on markets then? What were you investing in then? Well, we were just doing equities, and we had a very negative, I mean, our thesis about what was going to happen to the housing market and subprime loans and maybe the financial system, we already thought. But we were only expressing it through stocks. And we were short a whole bunch of subprime originators. And the problem we were having was that most of them, they weren't very large companies. The stocks were not the most liquid stocks in the world. They were very, very heavily shorted. The cost to borrow to short stocks was huge. And it was frustrating. We were getting whipsawed a lot by short covering. Like I said, the cost to borrow was staggering. And so we were looking for an alternative. And we realized we were going to have to short subprime paper, but we didn't know how because we'd never done anything in fixed income before. And then we got that cold call. It was like a miracle. It's like, hey, did Santa Claus get me Christmas present early? You know, what he came presenting was what I was going to look for. And it was really like in the movie. I mean, I have to reference the movie because this is a movie that so many people know by heart, and it's so near and dear to so many people.
The difference is that he didn't come with the idea. You had the idea, the fundamental. No, but he idea. Came with the idea too. No, it was he. It's not like I pushed him. He came pushing this idea to short subprime paper. We were just like completely receptive to it. But that's what we wanted to do. We just didn't know how. It's like a dream fund when you the way it's being perceived, the way ideas are gathered, the way you're doing information gathering. A lot of people like me, that's kind of a dream version of finance. That's what you want it to be like. Mm-hmm. Was it really like that? The traveling around, the information gathering? Because you're doing a lot of practical information gathering. Most of the information gathering was not physical. Most of the, I mean, the movie, obviously, you know, they talk about the trip to Florida and all that stuff. You know, securitization data is incredibly granular. Every securitization reports all of its credit data every month. It's the most granular database, lending database probably in the world. And so really what we were doing was mostly checking that database when the data would come out every single month to see what the trends were. That was the biggest research, which can't put that in a movie because it's what's put out. You're looking at numbers, that's all. So once you set up the trade, it's kind of unusual because you have all these markets that don't necessarily function as regular markets. And when you look at CDS prices, like they didn't really reflect the deteriorating situation, what was happening underneath. And eventually the banks moved on it. Like, how did you function with these almost artificial prices? How did you react to it? How did you square it, I guess? Well, I you know, in the movie, what's his name? Burry. He actually put the train on a lot earlier than me. So his frustration levels were much higher than mine. We only started doing this in probably October of 2006. So the time, you know, from the end of October of 2006 to the end of 2006, nothing happened. And then there was the securitization conference in January that they show in the movie in Vegas. And then prices started to decline pretty quickly after that. And then they, so that was great. And then they rallied in March and April because the data actually, while it continued to get worse at a slower pace. And a lot of people concluded the worst was over. And what they hadn't really thought about was that it was just tax refund season. So people had some more money to pay some of their loans. So that's when we really put on a bigger position when the market actually. Oh, really? You levered up? We levered it up more. Oh. A lot. How big was the trade? It's called the Big Short. I don't know if it's your. We've had Pellegrini on. I mean, many people claim to be the originator of the Big Short. I don't make that claim. But how big was it? Your short in size? I think it was like $700 million. We were a small hedge fund. Yeah. And how did your year end up, or years? What was one the return? One fund ended up that year like, I can't remember, 50%. The other one ended up like 70, something like that. Yeah. But you kept the position on for quite a long time. But also you saw that other people who were part of the same sort of Big Short kept the position of the negativity. But I gather you're more dynamic in your view. No, we kept the position on probably till the spring of 08. Okay. And then I think we covered most of it at that point. And what did you do after? Short everything else. So you did short up until 2009, and then you We shorted through like March of 09, and then yeah, the market had its big rally and we covered. That's very interesting because a person like Paulson, for instance, he kept his bearish position for a number of years and to his detriment. How did you manage to do the flip mentally? When you get beaten on the head, when the market's rallying so hard, you start to think about what you need to do. Yeah. It takes incredible drive because a lot of people who are prone to being short, some people assume that about you. I don't know if that's true, but to do a flip has to be mentally and
mentally and psychologically hard. No, it is hard. It's very hard to make a flip. Very difficult. A lot of sleepless nights. By the way, did you know that the intro to our podcast, of course you don't know this, but rhetorically, you're in the intro. Really? I think your quote is probably the best quote ever in finance. Which, it's up there with the Jesse Livermore quotes and all this, and it's, they mistook leverage for genius. I mean, that was a good one. Can you talk about a little bit, like what it was like? Like you mentioned the conference when you you were in Vegas and you met one of the CDO managers. Is it portrayed accurately? And what do you think about people who were... That conversation was not... A lot of the dialogue took place in my own head. It was really, I was just asking. It was a very polite conversation. I was just trying to understand what he was all about. I didn't criticize him to his face. No. Okay. You're known for your temper. I mean, I've heard your wife has been quoted as talking about your rudeness. And I feel that you've always come across so soft-spoken and so gentle in interviews that I... Oh, back then I was extremely angry. Very. Does that help or hurt you in the markets? It is what it is. So markets today are very different. We've had 13 years of quantitative easing. We've had a few flush outs in different sectors. Rates are going every which way now. Right. And personally, I'm having kind of a hard time squaring up like where we are now. What do you think about the current state of things? You know, it's a kind of a situation of stuff that nobody has seen before, which you're sort of intimating. I would have thought at this point, given how much all the various Federal Reserves have increased interest rates, that we'd have a global recession. And we don't.